attitude. Kom gående, bare mot meg. Vent da, jeg må øve meg først. Vent da, hva ser man da? Nei, vent, vent, vent. Ikke fikk for deg for det. Hvordan har oppholdet vært da? Det har vært så deilig. Jeg har sovet så godt. Og fantastisk god frokost. Så nå er jeg rustet for en ny dag. Ut og slutt! To dager intensiv hard jobbing med fantastiske Get Inspired. Masse kule antrekk. Det er bare å glede seg. Tusen takk for meg.